Dagens videoblogg er for de spesielt interesserte. Det er fra arrangementene i dag, 5. januar, Kabalgata. Det er jo noen truende skyer. Jeg vet ikke om det er derfor at starten har blitt tydeligvis litt forsinket. Men jeg vil jo tro at de snart kommer seg i gang her. Her oppstod det dessverre en feil på opptaksutstyret. Contentum-lyden er veldig svag, så hvis du vil høre lyd, så må du bare skru kraftig opp. Jeg beklager dette, men det er ingenting jeg kan gjøre med det i ettertid. Thank you.
Thank you.